Hei, dere to. Hei. Du, jeg bare lurte på en ting. Dere har ikke noe, klær jeg kunne få? Nei, men hallo? Hei. Har dere noe klær? Klær. Du, med genseren så frekt over skulderen, kunne jeg få genseren din? Vær så snill. Veldig fint hodeplagg, altså, kompis, men hadde ikke passet bedre på en jente? Noe klær i baggen? I man-baggen din? Ja, kompis, hva heter du? Fretex. Jeg sitter jo nedi der. Hei, du som går forbi, kan ikke du komme bort til buksen? Du, det ser som du er litt lei av den genseren du har og varmen. Jeg kan ikke få den, tror du? Nei, det er favorittgensen min. Den bruker jeg hele tiden. Åh, det var synd. Men har ikke du det litt kjedelig inni her, da? Veldig kjedelig. Vil du ha noe mat eller noe? Nei, mat trenger jeg ikke. Jeg trenger klær. Penger. Klær er det beste jeg vet. Vil du ha en sjokolade, da? Kanskje det. Synes du du får litt lite tøy og sko? Ja, jeg synes jeg får veldig lite i dag, og du vet at Fretex trenger mer klær. Har du noe til meg i dag? Jeg har noe til deg i dag, vet du. Hva har du? Jeg har masse kule klær. Kast det rett inn. Skal jeg putte de her, eller? Putte de der. En hel pose! Veldig bra. Men du ser ut som du er ganske lei av olabuksa, er du ikke det? Jo, så vil du ha det. Gjerne det, altså. Hvis du skaffer meg en jente, så kan jeg gjøre det. En jente? Nå rydder du i klesskapet sist, Kristian Halvorsen. Jeg har en egen Fretex-boks. Jeg har faktisk en pose med t-skjorter. Har du det? Ja. Med rockemotiv? Ena, vel det. Det er lett å selge videre. Du står og snakker med en boks, du vet det. Jeg vet det, vet du. Jeg kjenner mange bokser rundt omkring i byen her, jeg. Jeg kan se om det er noen klær som er for små, eller ikke. Ja. Kanskje mammaen din har noen klær også, som hun ikke bruker lenger? Ja, jeg kan gi deg det, for jeg bor jo ikke her. Alle sammen kler av seg nå! Og gi klærne til Fretex. Fantastisk. Det er en sokkebonanza. Fantastisk. Veldig bra. Kan ikke alle gi meg en klem? Boks. Tusen takk. Tusen takk. Det var godt. Tusen takk.